utrolig kult da, vi har fått chatboxen til å virke om sider, Anneli. Hvem hadde trodd det? Hvem hadde trodd det? Ja, perfekt. Jeg må ta av den her, sånn at den ikke kjemper på nytt igjen. Lurer på om den skal stå der, men jeg skal flytte den litt. Vi fikser det med en gang. Der tenker jeg vi tar den, tror du det? Ja, det ser fint ut. Det der vil bli skikkelig show, det. Så har vi en egen opplegg her. Grønt på grønt. Det skal vi fikse senere. Åh, du flink, Ronny. Nei, men grønn skrift var litt sånn... Det ble Harry! Vi får se. Hei forresten! God tisdag kveld. Vi hadde ikke sending på lørdagen. Vi har hatt masse andre ting å gjøre. Jobbing og sånne ting. Pluss at vi har lagt om til et annet strømmeprogram. For å se om det blir mer stabilt. Det har vært mye problem med lyd innimellom. Mye tull, mye uforutsatte ting. Så har vi gått fra Streamlabs OBS til OBS Studio. Og har lagt om det i helga. Brukt IT på helga. Prioritert det. Har vi gjort. Vi har gjort det. Og vi har ikke logget på latsiden heller. Det har skjedd ting. Nei, det kan man ikke se. Vi holder på med det døgnet rundt, kjennes det sånn. Ja, det gjør det. Og du har jobbet i dag, og du, Anneli? Ja, det har jeg. Børjet tidlig, hører jeg på å si. Hvis vi skal ta en liten titt her, så skal vi se hva som sies. Akkurat der sitter Anneli I studio, og hva som skjedde her da? Det lett som det patetiske. Nei, men jeg ble innbjuden av å være gjest I en finsk podd, The Aha. Channel of Mikko Kempi. Channel of Mikko Kempi, kult. Ja, og det var coolt. Oi, nå kom chatten helt oppi deg. Vi må dessverre juste litt mens vi holder på. Jeg skal juste andre farger, det skal jeg ikke gjøre nå. Du får holde på å dra litt I bokstavene, hør du vil. Der tenker jeg vi tar den. Det var veldig trevligt å være gjest for en gang skulle. Det var kult. Ja, oftest jeg jo da programledare, men det veldig trevligt å være gjest også. Jeg tar og følger med på litt flere ting samtidig. Jeg litt sånn opptatt av den chatten der. Og hvordan vi skal fikse underveis. Så skal jeg også følge med om alle kommentarene som kommer opp der. Og om det programmet jeg drar med seg, alle kommentarene. Så jeg følger med både på telefon, på PC-en og skruv lyden på telefonen din. Det må jeg gjøre. Og om alt sammen er med. Så der har vi den siste. Hei alle sammen, verdens beste kommentarfelt. Siste kommentar der, frem Frode. Tusen takk. Da ser det ut som det funker som bare det, dere. Så ser det ut som vi funker. På skogstur. Jeg gillar denne bakgrunden. Jeg skogen tjej. Jeg elsker vildkatten. Skog. Ja. Finske vildkatten til trevligste skogen. Nå riktigt hemma. Fast jag sitter I vardagsrummet här så jag I skogen. Jag lagade bakgrunden här för dig, min kära. Ja, jag förstod det. Jag syns det har varit bra. Jag syns det funkar bra. Jag är väldigt intresserad att få några kommentarer på lyd. At det mer stabil lyd på det her. På forrige programmet vi brukte så var det mye variasjon på lyd. La oss si at vi bytta scene. Det var litt harrig det den her da. Vi bytta scene, og så blir det forskjellig lyd på de forskjellige scenene. Kan vi være sånn snill? Vi har testet det på et annet lite side for å se om det virker. Hører dere meg sånn cirka like høyt hele tiden? Eller ikke cirka like høyt, nøyaktig like høyt hele tiden, uansett hvilken scene jeg velger her. Da er det oppnådd veldig masse I forhold til topplyd og bilde. Tore Willi Johansen. Hei, Tore Willi! Hei, Tore Willi! Hei, Tore Willi! Nå ble jeg dritglad. Yeah. Ja. Så vil jeg gjerne utvide en skål. Det her ikke vann, for å si det sånn. Det her bjørkesaft. Bjørn Inge, vår kjære venn Bjørn Inge Johansen, Alliansens første kandidat I Trondheim. Har du oppi der også? I Sørtlandet, mener jeg. Han lærte oss å borre hull I bjørk og sanke bjørkesaft. Og det funker. Det er bra for energien, og så får han ut avfallstoffa. Det merkes som går på do etterpå. Vi skal ikke ta historien. Eller det merkes mer for den som går på do etter den som på do. Ja, vi kan byte. Men det veldig bra å få det ut. Og tenker jeg hvor dritt som inn igjen, når alt det der ikke kommer ut når du ikke drikker bjørkesaft. Det ekstremt mye skit vi går omkring og bærer på, og det skal ut I toaholken. Smaker cirka nøyaktig som vann, bare bitteliten nyans, helt toppers. Ja, det inget ekkelt, så det rekommenderer jeg. Og som Bjørn Inge sa I sin video, det bare nu et par veckor man kan gjøre det. Sen kan man ikke pumpe ut saven I bjørken, utan sen det kjørt hele på seg. Jeg må se, jeg hører noe som plinging og greier. Det kanskje... Kan det være meddelanden du får? Ja, jeg ser noe som underveis... Det må jeg ta... Så. Ok. Hege, du er på sin melding. Bra tips, sikkert. Vi må se på det. Kanskje vi får til å se på det løpet av en låt.
Men passa på då och tacka för alla tips vi får. Jag har en liten ting till mig som jag bara inte helt på sen som jag meddelar akkurat när hvis ikke det viktigt men så sender jeg for da kommer det plingrene der, vet ikke om vi skal løse det enda. Du får noen som meldinger. Ja, hva så? Men som sagt, fortsätt gärna och sen in tips till oss. Vi hinner tyvärr inte ta i tur med alla tips vi får. Det skulle vi väldigt gärna göra. Men, och det är inte säkert vi hinner kommentera eller svara på alla tips vi får. Och det kanske känns lite trist då, tänker jag. De bryr sig inte. Jo, vi bryr oss väldigt mycket. Och vi tittar på dem och analyserar och försöker finna bevis för de saker som vi finner. Så fortsätt att tipsa oss. Det är otroligt värdefullt. Jan Ståle Krakeli säger det blir lite högre på de två andra scenerna än huvudet. Nu har vi ju 20 scener, men det ska vi se på. Det ska vi höra på jättertid. Ska inte börja bruka mycket, men tack för det tipset. Är dock rena att det är forskjellig ljud på scenen. Det blir lite sån mas fram i CV för att få det perfekt. Jag har något att börja med så att jag får tillbakemelding kan det höras ut. Kan ikke vi bare, og så unnskyld å plage dere med, men jeg går igjennom, det 20 scener her, så skal jeg snakke under alle scenene, så sier dere numret på den som høyere eller lavere, eller sånt skjer nå. Tar vi, scene 1 høres sånn ut, scene 2 høres sånn ut, scene 3 høres sånn ut, scene 4 høres sånn ut, scene 5 høres sånn ut, scene 6 høres sånn ut, Scene 7 høres sånn ut. Scene 8 høres sånn ut. Da det slutt på masse, så gjerne kommenter, så skal jeg se på det etterpå uten å ta de kommentarene. Jeg er kjempefornøyd med det chat-opplegget, Ronny. Ja, det er så stiligt. I stedet for at du leser opp, så ser folk det selv i tillegg. Og så alle de gode kommentarene, for vi får jo en sånn 200-300-400 kommentarer på hver sending. Og da får vi ikke ta det, men det kommer frem alle sammen likevel. Så selv om vi ikke vi tar en melding, så veldig mange som får med seg, eller tar en kommentar, så veldig mange som får med seg kommentaren likevel. For det står på skjermen. Står på skjermen. Helt amazing. Lisbeth sier at ikke... Hei Lisbeth forresten! Lisbeth sier at ikke hører forskjell. Kjempebra. Scene 3. Ja, men det tar jag senare. Jag ska gå igenom tekniska arena. Vi sitter hela kvällen och något att fixa Bra. Igen. Bra! Då kör vi, Ronny. Vi kör här på! Vad ska vi snacka om? Det finns massor att snacka om. Det sker enormt mycket ting. Det gör det. Vi tar och i lite sån vi har det blir någon saker som är lite flera dagar gamla då sedan att vi inte var här lördag sist. Inte lördag men för lördag för där var vi sist sändning var det? Mm. Ja, jag har några helt färska. Ja, har du någon helt färska? Helt färska. Ja. Det blir spännande. Spännande. Følger reset her, så det flere enn oss som sjokkert og lei over at mainstream media nærmest ignorerer de koronarestriksjonsdemonstrasjonene omkring. Det her sjefsredaktør Dan Vutton i The Sun som mener at det oppsiktsvekkende at media latterliggjør koronademonstranter og ignorerer de massive protestene som har økt i omfang de siste ukene I London. Helt ignorert. Og han har veldig mange gode poeng, skal du se. Både norske og utlandske medier har det I midlertid vært stille. Hoppa over den setningen nå. Det har vært stille I hvert fall I forhold til sånne dema som dere. Som regel har norske journalister hevdet at de som møter opp på demonstrasjoner høyre radikale nynazister. Det kjenner vi til, takk for det. Og konspirasjonsteoretikere. Han langer ut mot de store britiske mediene for å ignorere de massive demonstrasjonene som utspiller seg hver eneste helg. Han stusser også på at de har brukt store ressurser på å dekke for eksempel Black Lives Matter-demonstrasjoner som har tiltrukket seg langt færre folk. Sånn har vært I London I Norge. Dessverre har det vært sånn at det var tusenvis som dukket på Black Lives Matter-demo. Det var minst det var forbudt å samle så mange. Men uansett da. Og han sier at han sjokkert over å si at media ignorerer fullstendig de enorme anti-lockdown-protestene I London. Der det enorme protester. Det kan vi ta en prat om etterpå. Jeg har tatt for artikken. Hvorfor det sånn og ikke her? BBC, ITV, Channel 4 og Sky News har via hundrevis av timer det siste året til mindre besøkte demonstrasjoner av Black Lives Matter, antistatuaktivister, Extinction Rebellion og kvinners rettighetssupportere. Likevel gir de ingen oppmerksomhet til de tusener av folk som møtte opp for å marsjere mot den største erosjonen av våre friheter og sivile
friheter I moderne historie, skriver Ruthen. Det vi helt enige med. Han tror media, her har han et kjempepoeng, tror jeg. Han tror at mediemakten I London kun ønsker å dekke saker de selv enige I. Kan det være så? Var det noen konspirasjonsteori, altså det hans ord her nå, var det noen konspirasjonsteoretikere til stede? Sannsynligvis som ved enhver protestmarsj. Men det veldig åpenbart for meg at de aller fleste mennesker var briter fra alle demografiske grupper. Det har vi vært med på selv når vi var på, vært på en demanvert. Det så forskjellige folk. Det det. Grupper som fredelig protesterte mot sin rett til å gjenvinne friheter, som for et år siden virket umulig å tro på at regjeringen kunne ta fra oss. For et år siden helt umulig å tro alt det som har skjedd nå, sant? Når de sa 14 dager for å flate ut kurven. Etter demonstrasjonen I Londons gata beveget noen tusen mennesker seg til Hyde Park, der de hygget seg med sang og musikk. Men det tok ikke lang tid før politiet dukket opp og prøvde å bryte opp folkemengden I parken. Det ikke med sammenstøt som vi ser på videoen her. Vi tar en sånn kjempekjopp. Jeg får ikke gjort den større her, men det for... Det der det. Og så når det Black Lives Matter og andre ting som foregår, så får de holde på, men det Det han hadde kjempepoeng. De dekker ting de enige I, enkelt og blitt. De dekker på sin måte. Mens I media har blitt en rett og slett en skam. Og hvorfor det sånn? Hvorfor det? Det I følge artiklene, det så øker det noe voldsomt I England og man passer ut. Hvorfor går det så sagt I Norge? Jeg vet ikke det. Det har vi, den frågan har jeg ställt mig många gånger. Många teorier, höll jag på att säga. Mm. Dels kan det väl kanske vara så att norrmän inte tycker att restriktionerna har varit så hemska och så farliga. Så de tänker att nej, men det är väl ingenting att demonstrera mot. Men det kan... kan det också vara att norrmännen har den kulturen, det sättet att de inte skriker så högt om saker och ting. De knyter näven I fickan kanske. Mm. Det är många som säger det. Mm. Och check och leta det. Jag måste just det ska ta senare. Sitt som teskedsgumman. Ja. Det blir så mye rot hvis jeg skal begynne fikkere borti det nå. Ja, så I sendingen her så får han det bare være litt da. Så får jeg være ikke så stor heller. Det ordner vi senere. Ja. Det fikser Nei, men det synd. Jeg skrev på Facebook nu I veckan var det en sån demonstration I Helsingfors. Og det var egentligen ingen big deal kan man tycka men det torvproducenterna I Finland som demonstrerade för att politikerna ska halvera torvkonsumtionen och produktionen och på grund av klimat bla bla bla. Men det som jag tycker var tufft var att över 100 lastbilar till och med ändra från Lappland därifrån körde alla ner till Helsingfors värsta konvojen. Alla lastbilar ställde sig utanför riksdagshuset, blockerade morgontrafiken. Där var det direkt liksom action. Ja, det sånn det skal være, og det som jeg sier når, det kan jo også si at I London så bor det jo kanskje en 3-4 ganger så mye som, eller 3 ganger så mye som Norge, og derved blir tallet større. Vi har ikke regnet proporsjonalt på det, det kan vi gjøre, men, hva som forventes. Ja. Altså, I Finland og I Sverige så det større oppslutning på demonstrasjoner enn I Norge. Ja, men I Stockholm for eksempel, når sånn får vi gjøre det. Ja, det det. Har du en tall? Sist var det vel cirka 3000 på den som var... tusen manna marschen eller vad den kallades för och efter det har det varit flera stycken. Det är en enorm skillnad på hur mycket folk det är som kommer där. Många som bor I Stockholm. 2 miljoner, ja. 2 miljoner, okej. Okay. Vi kan okej. Okay. Vi så varit cirka 1000 I Oslo så tillsvarar samma då. Mm. Det har kanske inte varit så långt unna. När vi var nere där så jag syns det var gott över 500 men Men okej, okay, det är proportionalt. Polisen skriver alltid, det var 300. Har du tänkt på det? De säger alltid 300. Det var 300. 3 miljoner. Nej, 300 och 6. Det är jag som säger 3 miljoner. 3 miljoner. 300 och 6 miljoner. Alltid sant. Alltid sant. Alltid sant. Det är och det är på hur politiet reagerar. Så media reagerar på en måte også, men så har du hur hela regimen funkar. Tysk efterrättning ska börja väcka liv I gamla gode gamla Stasi från Tyskland igen verkar som. I följe dokument så ska tysk efterrättning kartlägga coronaskeptiker.
Tysklands sikkerhetstjeneste begynner å kartlegge sentrale figurer I protestbevegelsen mot koronarestriksjoner, opplyser innenriksdepartementet. Enkelte demonstranter har visst at agendaen deres går utover og bare samles mot restriksjonene ifølge innenriksdepartementet. Jeg har ikke merket så mye annet, men demonstranter forsøker å undergrave tilliten til landets institusjoner, og du må ikke gjøre det, nei. Du må ha full tillit til landets institusjoner. Det nordmenn god på, dessverre. Ja. Og deres representanter. Må ikke, tenkte jeg det, Anli. De begynner å kartlegge og skal begynne å forfylle noen koronademonstranter. Sentrale er de på grunn av dem, for de ikke har tillit til landets institusjoner og deres representanter. Jeg regner med at de har mye å lære av Nordkorea. De kan det der. Men prøver også å knytte seg til ekstremistbevegelser på høyre sida, selvfølgelig, ikke på andre ekstremistsida. De har fra dag 1 bestemt seg for at det høyre ekstremt å være, uansett på hvilken måte du mot regimet, så det høyre ekstremt. Og kanskje det venstre ekstremt å være helt totalt med regimet, da, som vi så fra Van Frode som sendte noen video eller noe sånt fra Bergen under noen sånn koronarestriksjonsdemo der. Der sto de og ropa dem med sånne skumle svarte klær og litt nagler og sånn. Ja til smittevern! Ja! Altså det venstre ekstreme rebellisme på det. Ha tillit til politikerne! Ikke kritisere myndighetene! Rebell! Rebell! Che Guevara snur seg grava av stolthet av dere gutter og gutter. Små gutter og små jenter. Nå kan vi se på kommentarer. Det blir kult, Anneli. Skal vi se her? Ja. Der! Bang! Og wow. De ble bort. Jeg får ikke blad der, nei. Det blir bare de siste, må jeg ikke si. Det där stämmer, Frode. Lysglimt Alliansen är det enaste partiet som stötte stopp lockdown-demonstrationerna. Han är tillstede alltid vid demonstrationerna. Det tycker jag är bra. Han har varit på alla demonstrationerna sedan december har fått upplyst och han har blivit överfallt. Vart inte heldigvis inte skadad, det gick väl värre ut av en rullstolbrukare tror jag som han landade upp när vänsterextrema angreppen, men likväl han mötte upp helga etter, og så videre, og så videre. Det I Oslo over hver uke, så det blir en del demo. Ja. Så Alliansen det eneste partiet som tar klar avstand fra koronarestriksjonene, de uproporsjonale koronarestriksjonene, og som krystallklar på at vaksine skal være 100% frivillig. Og det kun Alliansen. Så hvis at det her den viktigste saken for deg, så kun Alliansen det eneste alternativet. Jeg kan ikke se noen. Nei, sant. Så det burde I hvert fall få stemt inn minst en representant fra Alliansen inn og få byttet ut, begynt utbytting av de 169 globalistene innpå her, og så ta det deretter. For hvis man begynner å tenke hvordan uttalelser andre I Alliansen kanskje har hatt eller ikke og sånn, så Alliansen får ikke over 50%, så trenger ikke å frykte noe sånn høyreekstrem diktatur. Den bekymringen kan vi ta om noen år. Men som sagt, det her det viktigste saken for deg, så det kun Alliansen som jeg stemmer på. Det stemmer. Ikke å diskutere. Det en svensk dame som gjør det. Ta den her, du. 1. mai... 1 maj var det cirka 2000 I demonstrationen. Nästa blir 15 maj om jag minns rätt, då även I flera andra länder. 15 maj då blir det I flera byar, då blir det Trondheim också. Det är världsvitt. Och då ska det flera Björn Inge Johansson, vår kära vän ska dit hålla appell, Anneli Virtanen och Ronny Rønning. Vi ska ned dit och hålla appell den 15 maj så kom till byn då. Och det blir med på sån det inte nå. Superdramatikk om en tør og ikke og så det bare å gå og være tilskuere og late som en lurer på hva som foregår her, her med råringer det skal, sist var det 50 stykker, kanskje ungefær proporsjonalt, kanskje litt lavere enn det burde ha vært men det blir flere og flere hvis ikke blir det for sent Anne Berit säger, nu kan vi glädja oss Kina håller på att laga en vaccine ja, det blir spännande. Jag vet inte, det kan inte vara något värre än de vaccinen som är. Jag vill uppmana faktiskt folk till att checka ordet, begreppet vaccine. Jag säger inte längre vaccin, jag säger injektion för det var det här. Vi kan ju och I din sammanhangen ta den här an för att en lilla avis av Dølen, det var det lokala avisen I Dalarna en plats. Nøyaktig hvor vet jeg ikke. Nordfron, ja, står jo I.
Her har du hvordan media virker jo. Og så apropos det med Kina-vaksine, hvor du skal vi få sint ut fria på en eller annen måte, tror du han kan? Jeg kan gå og fikse det. Eller så kan du høre, ja, om det går. Jeg tar det her imens. Apropos Kina-vaksine, så er det noe mye bedre med den vaksinen vi har I Norge tilgjengelig eller. Forløpig så AstraZeneca som har avslørt seg som farlig, men hva som ligger og lurer inn I Pfizer og Moderna, Johnson & Johnson og alt det etter hvert, det vil tida vise, og dere som har vaksinert dere, dere får noen spennende år fremover. Det kan jeg garantere dere. Og her det, legger vi å merke til hvordan media gjør det her. Til og med som lite av sånn avis som døren. Her står overskriften. En beboer på Sundheim. Skal du ut? En beboer på Sundheim som var smittet av covid-19 død. Oi, en av han som har dødd av covid-19. Så begynner vi litt mer forsiktig lenger ned. Nordfjorden kommune melder om det første koronarelaterte dødsfallet fredag. Ok? En av beboerne som var smittet av covid-19 ved Sundheim bo- og treningssenter gikk bort natt til fredag. Vedkommende var vaksinert. Står det I en liten setning. Det holdt. Jeg tok og gula den ut her, ja. Dette det første koronarelaterte dødsfallet I Nordfjorden kommune. Og så kan det hende at vi havner I den situasjonen da, at det blir, at media sakte sniker seg I den retning at når folk begynner å dø av vaksinen, så blander de det litt sammen med av dem som dø etter oss blir smittet med covid, og kaller det tar det alt sammen I bøtte koronarelaterte dødsfall. Sånn tykker vi vanlige folk, de hører jo bare de overskriftene hele tiden, sånn at de bare hører, oi, nå, vi må gå med 5-dobbel munnbind, for nå det enda flere koronarelaterte dødsfall, så kanskje flesteparten av en vaksine. Når den tiden kommer, det vet vi ikke, for vi får se det. Fikk du ordnet det? Ja, ja. Ja, fantastisk! Annelie tilbake. Og så sier han, Frode Kristiansen, Alliansen stiller også opp for Sian på Sian sine stand. Har aldri sett videre klapp eller fromme, det stiller opp på han og sier slikt. Og Dag Einar sier at alle vaksiner farlige. Ja, altså det gjentar vi gjerne igjen, eller vi ikke antivaksere. Nei, nei. Det masse bra vaksiner, etter min mening da, som har reddet massevis av liv. Jeg skal ta ny stivkrampevaksine, synes jeg, nå for at... For det noen år siden. Den var over I 10 år. Fantastisk bra vaksine, som veldig bra. Hvis den får stikk fingeren på en spiker med hestskit, for eksempel, for vanvittig stivkrampe. Bra vaksine. Det bra vaksine. Jeg har også tagit mange vaksiner jeg har rest. Jeg har rest veldig mye. Da har jeg tagit vaksiner som har funket mot hepatit og diverse saker. Det mye bra vaksine. Oh, ja. Vi for Så vaksine. Det jeg leste på antirasistisk frontsida de skrev om demonstrationen I Trondheim. Att covid-förnektare, corona-förnektare. Nej, det är faktiskt helt fel. Vi har aldrig förnektat att covid-19 finns. Och vi är inga vaccinvägrare heller. Nej, tvärtom. Ja till vaccine. Men vi uppmuntrar, I alla fall jag uppmuntrar inte folk till att vara med I en medicinsk studie. Utan att checka fakta innan. Eller får jag säga sådana här, kom så god har brukt ett sekund I någon vaccinedebatt eller intresserat mig helt tatt det. Hvis jag var 100% säker på att den där är 100% frivillig. Sant. Ikke bara det att det inte kommer 2 politifolk och håller fast och kör ett sprøyte I det. Men att du får res, og så det ikke noen forskjell på om du tar det ikke. Du får res så mye du vil, og det ikke noen begrensninger. Da kan du ta vaksinen som orker. Da har jeg brukt noen energi på det. Nei. Men det blir jo ikke sånn. Og det var en som sa, hvor din, Jan-Erik Vinås sier, hvor de nærmeste til de som dør av covid-19? Hvorfor ber de ikke om dokumentasjon på at det virkelig covid-19 de dør av? Veldig godt spørsmål, veldig godt spørsmål. Ja. Og alle de som blir av med sine jobb, som ikke har sin forsørning, de tycker jag ska komma på demonstrationerna för att de här stopp lockdown demonstrationerna de handlar inte om att vi är coronaförnektare eller någonting sånt att vi står där och brölar och gör oss lustiga över de som kanske har dött I covid-19 det är inte det det handlar om det handlar om att nedstängningarna av alla
av hela världen kan man säga drabbar faktiskt samhället mer nu än vad själva viruset gör. Det kommer vara långtgående effekter i flera år. Det är de tingen vi pratar om och det är det folk måste få upp ögonen för. Covid-19 är som Preben Åvidsland sa lite farligare än en vanlig influensa och den finns. Men vi måste också ta hänsyn till allt det som sker i samhället nu på grund av nedstängningarna. Där finns en hel del ting att tänka på och det uppmuntrar vi människor. Framförallt du som har blivit av med ditt jobb på grund av nedstängningarna. Kom på Stop Lockdown-demonstrationerna och hör och visa vad du tycker om det där. Det tycker jag. Och så kan du se någon PB Åvidsland som du sa, han syns att den... Covid-19 är lite farligare än en genomsnittlig vanlig influensa. Det är ju underförstått att en kraftig influensa är farligare då. Alltså det är hur man väljer sina överskrifter. Covid är alltså covid är mildare än en kraftig influensa. Ganska enkelt. Som jag tolkade han Erik Birkeland säger att julenissen omkom efter att ha satt sig fast i ett skorsten. Oj, vad fälligt. Coronarelaterat dödsfall. Virus resta påvist i näsa till julenissen med PCR-test 40 cykluser. Hej Erik! Fint att se dig igen. Erik har humor, jag gillar det. Alltså, han har liksom intelligent humor. Han. Ja. Kanske inte alls som skjønner. Jag förstår. Alla våra serier skjønner, för de är intelligent. Turid Halvorsen säger ja, de kallar det för corona-relaterat dödsfall, selv om de är kvaksinert. Och det vill de fortsätta med. Det är så en liten vredning här på dölen. Du var inte här när jag tog den, men det var den där... Eller, ja, det vi tar inte på nytt. Mm. Den kan jag ta på till dag. Jag är så glad i chatten här. Det var skicklig kul. Nu börjar jag kommentera som bara det. Så kommer all kommentarer fram. Ja. Det är ju ingen kommentar att bli... Vad så pipat här nu? Som piper nog efter. Hon har ju... Jag har ju... Vi, eller jag, har skämt bort Fröja lite. Så hon är ju van att få en massa god saker än. Kanske ska ha sitt grisben nu. Du skämmer bort med att ge en massa goda ting. Och jag skämmer bort med att låta göra... Jag är inte väl sint på med alla jag gör ting. Sånn, ja. Då fälles vi fördelar bortsamlingar. Ja, Fröja är vårt barn här vet du, så vi skämmer bort henne som bara den. Men hon är ju väldigt en liten fett vakt. Du var ju nere i byn Ali. Mm. Jag var nere på byn i centrum i vad det går. Jag träffade Vesle med Lian. Vi ska se en kort video. Ja, men Fröja var ju bra då, vet du? Ja, hon var kämpebra. Jag skrev till Vesle med att inte vara orolig för att det bara är du och jag. För att det är ju så att när jag visar mig i Trondheim centrum så tar det 5 minuter och så dyker det upp något vänstervridet folk eller liknande. Och speciellt när jag skulle intervjua Vesle med lite och hon skulle stå med gula tröjan så dök ju tanken upp om att 2 tanter i 50-årsåldern. Tänk om du dyker upp något med, jag sa det till Vesle mig. Inte var orolig, jag har med Fröja. Och hon skötte sig exemplariskt. Vi stod och skannade ut någon typ av folk och stirrade på. Bra jobbat Fröja! Hör på Vesle mig. Här har vi alltså Vesle mig, Lian. Hej! Hej Anneli och hej Alternativmedia. Ja, du var ju här förra år för ett år sedan och då skedde det någonting alldeles speciellt. Vad hände då? Ja, det är ett knappt år sedan. Jag tog med Bishami och drog till Trondheim torg. För där skulle Sian ha en stand. Och ganska precis här i står. Mm. Och då visste jag egentligen så mycket om vad Sian var. Jag tänkte att få ta en tur och så. Och det gjorde jag. Och det som utspelade sig här då på Trondheim torg, det var inte något jämt att se. Nej? Nej. För här står det alltså folk som har fått lov att stå ja. Och fram ett budskap. Ja. Och så plötsligt så välte det fram med pöbel och ramp. Ja. Och de riv och de kaste. De riv sparringar. Alltså helt krigstillstånd mot vår däckning. Och det som sker då är att politiken spränger in i bejtan här och gömmer sig. De var där inne, ja. Ja. De var till stein på, de stod inne där, ja. Och det var stein, ja. Som en skoltid stod inne där i Jönsa, så hade ju det här pöbeln fritt nede. Ja. Stod de här och knust högtalarutstyret till dem. De knust, de fick då knust då. Kasta, de fick då kasta. Oj. Och helt rabiat. Och det var med någon flagg då. Ja. Och styra va. Och det flög flaskor och stenar och...
diverse hårda ting. Ja. Det var livsfarlig. Jeg så en guttunge som ble oppfordret til en annen. Kast du også, kast stein du også. Ja. Og gutten tar nørene opp en stein da. Ja. Og så, ja, og det presser jeg på meg. Kast du også, så blir du på en måte med i det her gjengen som han kastet. Mm. Jeg synes det var helt bare feil å se på. Ja. Vad tänkte du då? Du, efter den här demonstrationen så startade du en speciell ting. Ja, tänkte ju lite på det här. Jag vuxit upp i Trondheim. Det var faktiskt ett förhåll till föderbyn min. Och så är ju det att det inte bara här det föregår. Det föregår ju andra steder också. Så för det första så var det så, rätt och slett, förbannat på godt trøndersk. Och hvorfor lar vi det? Hvorfor lar vi dette eskalere? Ja. Altså her det politiet som ikke klarer å opprettholde ro og orden. Og det jo direkte farlig. Det jo det. Ja. Så, og når du ser det ressursene som blir brukt, altså mange millioner i politi, sikkerhetsmidler, det farlig, folk blir skadet, utstyret blir ødelagt, alle de her økonomiske konsekvensene med det. Det jo helt vilt. Ja. Så det jeg tenkte på, hvordan kan en på en måte gjøre noe med det her? Det andre ting som irriterer meg, det det at folk har blitt så forferdelig politisk korrekt. Altså du merker, omtrent samme hvor du er hen. Om du sier noe, så blir det plutselig brått stilt rundt deg. Folk er redd for å snakke. Folk tør ikke å snakke om utfordringer, altså utfordringer vi har i samfunnet. Og pålegge seg en slags sånn sjøldisciplin, kaller jeg det. Mm. Fordi at, jaha, skal jeg fortsette å gå inn her i syreforeningen, det kan noen folk holde på med, så kan jeg ikke snakke om det, Og, for da kan folk tro at jeg er rasist, eller ikke et godt menneske, eller jeg kan bli på en måte pelmet ut av det gode selskap, for å si det veldig, veldig enkelt. Og det her, det handler jo om ytringsfrihet, egentlig det primære ytringsfriheten vår. Jeg har jo prøvd å få inn flere stykker, for eksempel i aviser, ulike aviser. De tar det jo ikke, fordi at det er ikke politisk korrekt. Og jeg har blitt intervjuet flere ganger når vi har stått med de gule skjortene, for eksempel, av både NRK og TV 2. Men det eneste de vil vite er at, er du medlem i Sian? Er du med Sian? Ja. Og det der spørsmålet er jeg rimelig leit å få. Men jeg svarer jo selvfølgelig hver gang på det at det her, det handler jo ikke om Sian. Hvis det her bærer med på en måte som helper meg her, og tar seg til rette, får knøvla Sian. Hvem er neste de tar? For det er han stopper ikke. Riktig. Ja, så det er ikke Sian det handler om i hele tatt. Nei. Så det gule skjortene våre, altså de som jeg ser med i dag, da, størst av alt ytringsfriheten, det bør favne absolutt alt som alle, sånn som Sian, er en lovlig organisasjon. Og om de ikke er lovlig eller gjør de ulovlig, så har jo politimyndighetene skal ta seg på den biten, ikke sant? Ja. Men det rart det der at det virker sånn som at, å ja, ytringsfrihet, det skal jo alle sammen ha. Men å stå frem for faktisk at siden av samme rettigheten, det skal være så vanskelig. Mm. For da skal vi begynne å snakke om, ja, de sier ting vi ikke har hørt. Og det er sikkert hatprat det der, for det har noen sagt til meg at det er. Ja. Og se hvordan de har på seg klene, og hør hva de skriker når de snakker og alt det greiene der. Altså, vi sporer av i en kjempeviktig debatt her, i forhold til at symbolikk og retorikk, på en måte, det blir det som blir tema. Og det handler jo ikke om det. Det handler om at de har sin rett til å fremføre et budskap uten å bli slått ihjel. Og det skal politiet sørge for. Så, altså, ordensmakten skal også sørge for at vi som velger å, om det bare å krysse torget, eller om vi vil stå og høre på, at det trygg. Så, ja. Ja. Du skal gjøre en alldeles spesiell ting nu på lørdag. Nu 8. mai. Hva skjer da? Det som så moro er at 8. mai er jo faktisk frigjøringsdagen vår i Norge. Og i det, hva skal jeg si, det snedige scenarioet vi lever i disse dager, der
der du har mange begrensninger, så tror jeg kan gjøre veldig godt å få veiva litt med det norske flagget 8. mai. Sian har stand i Oslo på Eidsvoll plass, altså si utenfor Stortinget, den 8. mai. Nå på lørdag, klokka 13. Og da vet vi antageligvis at det blir litt sirkus og litt støy som det pleier å være. Men jeg tenker at da skal vi møte opp. Både folk med gule skjorter og folk uten gule skjorter. Og vi skal stå, og vi vil stå i fred denne dagen der. For vi regner med at politiet vil gjøre en bedre jobb. Altså, det enten så må de kunne ta vare på betalene av dem som utøver vold for å bruke økonomiske ressurser her til en annen verden. Og la oss få stå, de som vil stå fredelig. Ellers så må de jo faktisk ta ned oss da, i de gule skjortene. Eller vi snille, fredelige folk. Fordi at Bergmann skal klare å komme seg helt bort til hjernen. Ikke sant? Ja. Sant. Så det skal bli, det blir jo en, hva skal jeg si? Jeg håper at det går veldig greit og fredelig for seg. Vi bruker aldri vold. Vi står bare helt rolig, vi, med skjortene. For alles ytringsfrihet. Precis. Jag zoomar in den fina tröjan du har och så hoppas vi att det kommer så många som möjligt på lördag 8 maj ner till Eidsvolls plats med gula tröjor och visar att vi ska stå för yttringsfrihet. Ja, kan jag säga lite? Ja. Jag hoppas verkligen att har det varit massvis eller flera turer i Oslo det sista året och har varit med på andra stander, demonstrationer. Og det mange som står og roper om frihet utenfor Stortinget. Hver helg nå. Frihet og menneskerettigheter snakker jeg om. Og jeg oppfordrer spesielt dere til å komme en tur. Ta turen nå. Det ikke noe farlig. Det verste du kan oppleve er å bli kalt rasist. Og det tåler du. For du vet at du ikke noe rasist. Men du står opp for våres hardt tilkjempet demokratiske rettigheter. Ytringsfrihet, den ligger som en perle i botten på alt her, når det gjelder menneskerettigheter. Så kom igjen, ikke vær noe gratis passasjer her, for å si det sånn. Bli med! Veldig bra der, altså, Værsle, men jeg ikke helt sikker på at det kommer til å gå så veldig rolig for seg. Hun sa at hun håper at det går rolig for seg. Vi har i går var det så fikk kom det inn en sånn e-post med en pressemelding fra Lars Thorsen, leder i Sian. Her på Alternativ Media, da skal jeg legge den her link i kommentarfeltet etterpå, siden det våres artikkel, så skal du om det, selvfølgelig. Han varsler, Sian varsler koranbrenning den 8. mai, så lørdagen, samt flere koranbrenninger foran moskéa frem til 14. mai. Hvorfor det? I en pressemelding fra i går rykker leder av Lars Thorsen sin misnøye med at politiet har innskrenket organisasjonens taletid den 8. mai på Eidsvolls plass fra 2 timer til 1 time. Ifølge Thorsen vil det her få følger for arrangementets gang, dette i form av skjending, brenning av Koran på stand førstkommende lørdag, samt brenning av et tosifra antall Koraner foran moskéa og andre aktuelle lokasjoner i Oslo politidistrikt i perioden fra 8. mai til 14. mai. Jeg har plukket litt fra den pressemeldingen, den kan dere se selv, blant annet siden at Sian vil utfordre politiets adferd på flere måter. Det første tiltaket vil være å protestere på stedet med demokratisk lovlige midler mot politiets demokratfientlige ulovlige adferd. Koranbrenning vil i hovedsak anvendes som et verktøy til bruk som represalie etter angrep fra statsmakten. Ved muslimterror eller lignende anledninger. Han sier i den pressemeldingen at det er ikke så ofte de brenner korona, det er en lite del av det de gjør. Dersom politiet gjør alvor av sin trussel om å krenke våre menneskerettigheter 8. mai, vil en arabisk koran bli destruert på Eidsvoll plass. I tillegg
vil et tosiffra antal koraner bli brent ved daglige markeringer foran moskéer og andre aktuelle lokasjoner I Oslo politidistrikt I perioden fra 8. mai til 14. mai. Står det der videre? Jeg skal legge den hele der I kommentarfeltet, så dere kan se selv. Det kommentarer? De som vil følge med Veslemøy til Stortinget på lørdag 8. mai, och vill ha mer uppgifter skicka gärna ett personligt meddelande till Veslemøy på Messenger. Glöm inte bort det. Mm. Jag ska se vad det sist att det var där. Nu går det plötsligt någon kommentar. Förra gången så gick inte an och kommentera in på her. För oss. Nu går det plötsligt. Så när upplägget. Där nu ligger den ut I kommentarfältet ska sen. Där. Vi ser på här och det var kul. Bra. Det är jag kan inte tro det. Monica säger jag vill komma men jag vill stå närmare Sian. Jag vill inte stå obeskyttet. Det kan vara en idé och så ja. De har ju både Anna och Lars har ju sagt tidigare att de önskar att folk kommer och är med dem och att de inte bara det eller likea på ja. Facebook och sånt men att de är hjärtligt välkomna att stå samman med dem. Ja. Och så det bara ta kontakt med dem så kan ni gå det. Mm. Og så, men jeg tror det blir, hva velger politiet? De har jo fått den beskjeden der nå. Det blir, for jeg ser for meg at de har vært veldig sånn, altså de gjør det jo lettest mulig for seg selv. Altså det må, altså det ikke alltid ytringsfriheten står først. De har gjort veldig mye bra, det vil jeg si. Det har vi jo opplevd at de gjør det de kan, og det mye bra der, men det veldig mye feministisk tankegang. De vil gjøre det lettest for seg selv. Og, ja. Og når og jeg ser for meg at de har sett en statistikk nå at flesteparten, altså så å si all opptøyene og volden det starter på slutten av demonstrasjonene så sitter jeg som statistisk kjenner og sier at men hvis vi tar vekk slutten da så tar vi bare en time I stedet så tror de at det blir mindre vold og det kan være derfor Lars Thorsen tar det grepet der for ja. Å gjøre det vanskeligere for dem For hvis de velger det letteste, så kanskje han vil lage et alternativ som mye verre for dem å gjøre mer arbeidsomt. Værslig min har skjedd der å si god kveld, ble litt heftet her, heia ytringsfriheten. Flotte grej. Jeg tenker på et varnande eksempel hur polisen har skött sitt arbete I Sverige. Jag mas alltid tjater om Sverige, men det för att jag kommer därifrån och de ligger 5 år före utvecklingen åt fel håll. Där har polisen kört... den stilen att man tar inte itu med såna här demokratiska ting och man har istället för att ta itu med gängkriminalitet till exempel som utländska gäng står för så har man liksom försökt med saftebullar, man har försökt med pizza, man har försökt bygga fler ungdomsgårdar, polisen har varit på plats och ridit käpphäst för att jag kommer inte ens ihåg vad de ville uppnå med det tramset men det har inte fungerat. Det är bara att se på andra länder och se hur man har hanterat det här. Det har liksom inte hjälpt så att polisen skär ner en timme från syen. Det fattar inte jag riktigt. Tänk om det hade varit motsatt att någon muslimsk förbund eller någon eller arbeiderparti hade liksom velat och så säger polisen ja men det är så stökigt och bråkigt jämt och ni får en timme mindre. Det hade blivit ett jävla liv. Det har det och nu har ju Sverige hållit på bara ett par år och dumma så att det liksom inte funnit riktigt metoden och de har hållit på I 20 år med det samma idiotia och det blir värre och värre. Mm. Och då är det en dålig idé av norska myndigheter att köra akkurat det samma linja. Ja. Visst de inte önskar splittelse I folket då, önskar bråk och splittelse. Det kan ju förklara det för den här I den finska podden som jag var med på förmiddagen att situationen I Sverige är helt enkelt så att polisen har och myndigheterna har inget grepp överhuvudtaget längre. Och när polisen inte har resurser, när de inte kan hantera det här, vad har de valt att göra? De har valt att uppmana folket till att, nej men gå inte dit, var inte där. Eller inte se ja. Något som gör att han blir sint. Ja. Ta inte på dig den jackan, köp inte märkeskläder. De liksom, vad är det för lösning? Och det, jag vet inte men... Jag är så skadad av hur det har gått till I Sverige så när jag hör att den norska polisen säger nej men var en timme mindre där då blir jag så ska de gå samma väg? Mm.
Det är inte rätt väg att gå. Det är ingenting för demokrati att hålla på så. Det är inte det, faktiskt. Absolut. Men det altså at en pasient som fikk hjerneslag, hadde hjerneslag, fikk ikke hjelp uten koronatest. Da vi igjen inn på det der med frivillig, å ta test. Og så når det så lite frivillig å ta test, hvor frivillig blir det å ta vaksine? Og så en pasient i innlandet, fylket, hadde sterke hodesmerter.
Hun slapp ikke inn til legen på grunn av manglende koronatest. Vil jeg egentlig si at du får, du, hvis du har hjerneslag, du får ikke hjelp hvis du ikke har koronatest da. Vedkommende måtte selv kjøre til teststasjonen. I ettertid viste det seg at kvinnen hadde hjerneslag. Pasienten kontaktet legesenteret som følge av smerter I hodet, nakken og armene. Hun ble henvist til å ta koronatest før hun fikk komme til legekontoret. Pasienten ga uttrykk for frykt på grunn av store smerter. Hun fikk ikke rekvidert transport fra legesenteret til teststedet, og måtte selv kjøre dit for å ta testen. Når man har hjerneslag? Ja. Okay. I ettertid, og hun hadde jo forklart det, sånn som altså, jeg ikke utdannet lege eller noe som helst, men når jeg snakker om smerter I hodet, nakken og armene, så... Du ikke kjørbar når du har hjerneslag. Ja, uansett, nei. Man ikke det. I ettertid viser det seg at pasienten hadde et hjerneslag. Pasient og brukerombudet har sendt saken til statsforvalteren og stilt spørsmål om pasientens behov for øyeblikkelig hjelp. Og det blir godt. Og om pasientens behov for øyeblikkelig hjelp blir godt nok ivaretatt. Det skriver pasient og brukerombudet I Innland sin årsmelding for 2020. Pasient og brukerombudet I Innlandet mottok I løpet av 2020 til sammen 66 saker knyttet til koronapandemien. Henvendelsene handler blant annet om retten til øyeblikkelig hjelp. Det rart at det skal være en sak I hele tatt. Ja. Det ikke noe sak for meg. Besøkrestriksjoner på sykehjem og behandlingstilbudet innenfor psykisk helsevern. I et annet tilfelle så ble en pasient med hjerteinfarkt sendt hjem. Altså alt for å ikke få korona og bli litt snørret I nesa. Pasienten oppsøkte legevakt om natta på grunn av sterke smerter I brystet, som senere viste seg å skyldes hjerteinfarkt. På legevakta var inngangsdøra stengt av hensyn til smittevern. Det var skrevet informasjon om dette på en plakat ved inngangen, der det ble oppgitt et telefonnummer som pasienter kan ringe, og slippe inn. Ringe for å slippe inn. Apropos svake grupper, hvordan skal blinde forholde seg til det? Pasienten så ikke telefonnummeret, eller sterke dyslektikere, eller hva som helst, analfabeta, de begynner vi å få en del av I Norge også, og forsøkte derfor å få kontakt med personalet på innsiden ved å banke på vinduet. Pasienten prøvde deretter å ringe 113, men de misforstod pasienten og trodde at han fikk hjelp hos legevakta. Til slutt så dro pasienten hjem. Dagen etter ble pasienten sendt til Ullevål sykehus med luftambulanse. Vi kan si det sånn at vi kan tenke på hvor frivillig altså frivillighet, hva menes det når for eksempel vaksine skal være frivillig vil vi oppleve sånne ting når du får hjerteinfarkt senere også, og at du ikke får nei, du har ikke vaksinert deg så du kommer døv det der forstår ikke jeg riktig for at når du oppsøker sykehus, jeg har jo til eksempel kommet til sykehus det x antall år siden og var riktigt, riktigt dålig. Man misstänkte att jag hade någonting som heter rotavirus och det hade jag. Det var ju bara för personalen jag kom med ambulans till sjukhuset. De mötte upp mig I skyddskläder, visir, handskar. Så om det nu kommer någon som har hjärtinfarkt eller hjärnslag, varför tar de inte på sig skyddsutrustningen sjukhusen har och ta emot den patienten, gör testet lite snabbt. Och sen visar det sig, nej patienten har inte covid-19, då kan vi ta av oss. De har ju skyddsutrustningen där. Ja, så är det lite med prioritering då. Vad är farligst för patienten som kan dö av hjärteinfarkt eller hjärnslag eller bli kraftig hjärnskada av det? Eller I förhåll till att någon kan bli smittad av något som är... litt faller inn I en middels influensa. Ja, nei, det der helt stört. Det oacceptabelt. I min värld är det där oacceptabelt att säga att den som har hjärnslag ska sättas I bilen och köra för att personal inte kan ta på sig handskar, visir, skyddsdräkt. Det är helt åt helvete. Mm, och det vill brukas som sagt det så mycket det här hela tiden och så det great reset du hörde snämmes ut skulle ha någon annan kanske. Ja, jag tänkte vi skulle snacka färdigt om covid kanske. Och ja, du har den där ja, den självklart. Men lite ja, nej men här.
Det är mer saker som man inte får göra när man inte har vaccinerat sig. Nina Sørensen säger de bryter den största eden för legeembedet med sån uppförsel. Helt sant? Sant. Tar en par til med samme. Morten Årvik har han skjedd oss før, håper det. Han sier så flink dere. Helt konge. Tusen hjertelig takk. Ja, Anne. Det var nye Dagbladet som kom ut med den her. Danmark den første landet nu ut med medisinsk apartheidpolitikk. 1. juni trädde det i kraft. Då får ingen som inte har vaccinepass och är vaccinerad, då får ingen gå på musikfestivaler, musiklokaler. De får inte gå på teater, biografer, de får inte äta på restauranger och kaféer. De får inte träna på gym, de får inte träna på någon annan inomhuslokal. Men det är frivilligt. Men det är frivilligt. Det är frivilligt att ta vaccinen. Norge är alltså först ut. Det konstiga är att man... skryter lite med det här och säger vi ska öppna upp, Norge ska öppna upp, vi öppnar upp allting. Det gör man ju inte, du kan inte säga att du öppnar upp när du kravlägger offentliga platser och säger nej men du får komma in här om. Då kan man inte säga att man har öppnat upp. Men det är så många som är så sur på sådana som oss som motstrider det där. Sånt, ja, för att bara för att ta den vaccinen, för att ta två doser av den, så öppnar allt och så blir allt helt normalt igen. Men så kommer det en bulgarsk trippelmutant. Da må du ha det tredje dose. Og så kommer det en østtimorsk rotevariant. Og så du må ha hele tiden dose 2, 3, 4, 5, 6. Det stopper aldri. Så blir det fratalt på seg, så er nedstengingen. Så det blir ferdig med det der. Det en illusion som laget like sant som at vi blir ferdig etter I fjor skulle vi bli ferdig etter to uker med tiltak, bare for å flate ut kurven så ikke så mange kom på sykehuset samtidig. Og bare for å gjenta det da, ett år etterpå, så de ikke laget en eneste intensivplass I hele Norge. Nei. Når det hele var begrunnet sånn, med at intensivplassene ikke skulle bli overbelastet. I Sverige så stod det I artiklarna idag at pensionärer är väldigt upprörda för att det här kommer ju bli I Sverige också I juni. Men då har man lagt ännu ett krav där. Då har man sagt att det bara de individer som besitter e-legitimation som kan få ett sånt digitalt vaccinepass. Det är många äldre människor som inte ens vet hur man e-legitimerar sig med dosa eller mobilt bank-ID. Och nu menar de på att det är ytterligare diskriminering som pågår här eftersom de inte får vaccinepasset då. Och det har skulle kunna resa. Begynt. Det är ingenting vi har sett. Det har knappt börjat. Vi stannar kvar I Danmark kan vi göra faktiskt. Ja, så Jocker, syns du att det här är helt hull I hodet? Så må dere bara möta på de där markeringarna mot coronatiltak och tvungen vaccine. Dere ja. Må bara möta upp. Vad var det här för tidning, Granne? BT? Berlingske Tidende. Det var ett försök på dansk, det dåligt. Ja. Ganska kul bild det där. Det är tagen från en skola. Jag syns det är kul det hela tatt, men. Man undrar vad det är för någonting. Men ni kikar lite närmare sen det sitter ungdomar inne I de där blåa tälten. Det är från en skola I Odense någonstans. Det här Nu ska vi höra Anneli läs dansk. Vi har hört oss slag svensk massa och vi har hört på finsk I öppning av sändningen så nu blir det här. Det komiska är att de la ut den här bilden på Facebook lärarna antar jag la ut den på Facebook för att visa att nämen så det stod så här 7A har tagit uteundervisningen till sig på deras eget sätt. De undervisas nämligen I coronavänliga enmanstält. I sådan ett tält är icke det finns ingen wifi så undervisningen är analog och det är inte så ring och ända skriver Odenseskolan I uppslaget. Det här blev ett ramaskri så det var över 1000 kommentarer på Facebook förmodligen föräldrar och diverse och de skriver håll käft håll käft volatili föj säger jag bara vad fan den sker där. Det är till att grin. Det är en syg måde att behandla barn på. Jag kan inte danska. barn på? Barn på. Jo, jag har sett barneprogrammet med lilla Preben.
Den är bra. Nu spår jag ut helt. Ja, men den ska vi faktiskt skämta om lite grann nu. För det finns en sån vaccinavsnitt i Lille Preben. Raske børn, sygliggjøres, føy. Men folk, det står här, folk tror att det här var en joke. Men det var inte en joke. Det var på riktigt. Det är det som är tragiska. Mm. Det är tragiskt och det som sagt... Det är bara det är bara knappt nog bynt. Folk aner inte hur det här vill ende. Det gör inte vi heller, men innrömmen det vill inte är en bra. Och när vi ser vad det ligger det alltså det är så latterligt som vi ser det med de patienterna som inte får hjälp och det är så mycket ologiskt och det är så mycket rart, men det ligger en agenda bak det. När jag ser det så är det ju den konspirationsteori, men kan inte vi heller hör vad EU-presidenten säger. Här följer jag stegan igen då. Ursula von der Leyen støtter The Great Reset under en paneldiskusjon på World Economic Forum kom tidligere amerikanske vicepresident John Kerry og EU-president Ursula von der Leyen med veldig positive kommentarer om The Great Reset. Mine damer og herrer, behovet for globalt samarbeid og denne akselerasjonen av endring vil begge være drivkraft for Great Reset. Og jeg ser på dette som en enestående mulighet. Hun ser på det som skjer nå med COVID-19 og alt det der, som en enestående mulighet, som blant annet han har skrevet, han Klaus Schwab I The Great Reset. COVID-19, The Great Reset. Hette ikke boka hele den titelen? Jo. Ja. Så han sier jo det. Hva står det da? Ja, det et mellomrom som mangler I ordet. Stegan har gjort en feil! Paneldiskusjonen ble, står det. Men paneldiskusjonen ble ledet av Børge Brende, en fra Trondheim dessverre. President for World Economic Forum og kan leses her da står det en link inn på her så dere kan lese den selv jeg legger det I kommentarfeltet etterpå en annen deltaker I paneldiskusjonen var skribenten Ben Smith I New York Times globalistavisa New York Times følg med nå det var litt ironisk siden avisa hans nylig slo fast at alt snakk om The Great Reset en grunnløs konspirasjonsteori Like fullt mener Smith at mediene vil spille en stor rolle I The Great Reset. Han mener de skal, blant annet New York Post og andre medier, skal spille en stor rolle I noe som ikke eksisterer med andre ord, som bare en konspirasjonsteori. Det der det som ligger bak. Det her det som ligger bak hele covid-greien, for å si det sånn. Klaus Schwab og Thierry Mallet. Og den boka heter som sagt COVID-19, The Great Reset. Hvem var som sa det her? Det Klaus Schwab og Thierry Mallet som skrev det følgende. Venter du på at ting skal vende tilbake til det normale, nå som vaksine kan gi håp om at koronaepidemien går mot slutten? Glem det. Det vil aldri skje, skriver Schwab og Mallet. I den viktige boka COVID-19 The Great Reset. Gratis PDF. Inni linken til... Stegene her, som utrolig god på til å dokumentere ting, så ligger det en link dere kan dykke ned for å få PDF-fil, den boka gratis. Koronapandemien markerer et fundamentalt vendepunkt I vår globale bane. Verden som vi kjente den I de første månedene I 2020, finnes ikke mer, skriver de. Så hvem det som skal få meg da til å tro at det her forsvinner bare vi tar to doser av vaksine? Overhovedet ikke. Det vaksine en del av agendaen, og det åpenbart, og de sier jo selv her at det skal brukes til Great Reset og omstille økonomien totalt. Les din bok her, da går det blant annet ut på at vi skal eie ingenting. Alt det du skal ha skal vi miste, du kanskje leie det tilbake på en eller annen måte I deres globalistiske system. Og det her, mener de, oppriktig talt, at det at COVID-19 en glimrende anledning til å... Nå snakket han Lia med fri av. Han bare var alene og ta det selv. Det ordner seg. Så de datarer ser på litt kommentarer imens. Vivi Brevik sier nektet å ta vaksine. Får høre
om det ofte nok tør ikke ta en sprøyte. Nei, det riktig. Heidi Buflod, her blir det ingen sprøyte, selv om jeg risikogruppa. Da kan det også være... Der har det Jan-Erik Vinås, ja, ekko fra krigen, den gule stjernen, eller ikke vaksinepass. Vi har laget noen sånne gule stjerner som det står ikke vaksinert, annen rangs borgere på. Som en sånn ekko fra den tida som vi selger til bare, veldig billig bare for å få ut da. Det skal vi høre med Anneli Arne opplegg på etterpå. Hvorfor godtar Katalin Molnar seg? Hvorfor godtar danskene dette? Må vel være mange som ikke har tatt vaksine? Det blir flere og flere som tar vaksine. Hvis, at, hvis du ikke kan gjøre ting, hvis du ikke får kjøpt mat, for ikke gå på jobb, for å tjene mat, for å kjøpe maten, og så videre. Papiren bytter, snell, Frode Kristiansen. og så videre. Så står Kasper Johan Birkeland sier, huff, folket må stemme på antiglobalister til Stortinget. Stem på klima-antiklammes, demokraterne, sier han. Og så videre. Kan det sånn, de har allerede begynt å leie ut elbiler. Ja, leiebiler har vel for så vidt funnet, men jeg skjønner det en sånn bildelingskrav, det noen del av opplegget, muligens. Og det masse metoder for å få til det her også da. Det tvang, og det og for at ikke motstand skal bli for stor, så det å skape splid og splittelse i folket. Det alltid når globalister skal frem til noe, så lar det maksimalt splid og splittelse, slik at folk mer opptatt av å stride mot hverandre enn å ta det gjengen der. En sånn ny nettside, jeg tror den ny, jeg kjenner til han som han kaller seg ekstremisten, han som skriver det, heter for Angmar. Angmar, skal vi se hva står i Angmar? Der står det. For det en del av splittelsen nå, så at det mange som har sagt i forkant nå, og det vil jo vise seg kanskje at vil stemme, at de kommer garantert til å slippe opp litt av koronarestriksjonene under ramadan. Og så blir det strammet inn til 17. mai igjen. Kanskje som følger at smitten stiger på grunn av at mange beveger seg i forhold til ramadan. Det der gjør de jo, jeg kan forstå noe annet enn at de gjør det for å skape splittelse. Da har du kranger, da har mange, en del alternative medier som biter på dere der også. Og det muslimene som spiller smitten, og dem får ha ramadan, og vi får ikke ha 17. mai. Jeg for så vidt enig i det at vi skal ha 17. mai, vi skal feire på helt vanlig måte, spesielt når dem får feire ramadan, men det så åpenbart at intensjonen med det hele å skape splittelse blant folk, og så beskylder de sånne som også påpeker det, for å skape splittelse, at vi gjør det, men det helt feil. Her altså følger Angmar, ja. Så står det at politikere i Oslo gir muslimene fritak fra koronarestriksjonene under ramadan. Husk på, det her, ikke, det her en sånn kommentar, da, meninger, ikke en ren sånn faktagreie, selv om faktaen som er fakta, det kjenner jeg til. Der står det, under den siste pressekonferansen med byråden i Oslo, ble det klart at man med umiddelbar virkning ville åpne opp for at man nå i slutten av fastemåneden ramadan vil kunne ha ansamlinger på opp til 10 personer i private hjem, noe som selvfølgelig passer de tusener av byens muslimske familier ypperlig, da de nå kan komme sammen for å feire en av islams viktige høytider den kommende helgen. Det underlige med Oslo byråds avgjørelse om å øke antallet folk som vil kunne samles i private hjem, er tidspunktet for denne lettelsen på ansamlingsrestriksjonene, og da særlig gitt at avgjørelsen strider mot rådene fra fylkeslagen om å vente til smitte i byen blir ytterligere redusert. Det er sånn fakta som vi ser på, sant? Men det sier seg selv, det blir jo smittelse når de driver aktiv en sånn forskjellsbehandling, en forskjellsbehandling som vi og mange andre forutså. Vi vet jo at det blir sånn. Vi vet jo at rett før 17. mai så blir det stramme restriksjoner, spesielt i Oslo. Der har vi hun lille jenta. Jeg husker ikke hva heter. Finske villkatten. Finske villkatten er tilbake. Nå ligger villa til. Nå blir jeg et helvete etterpå. Ja, det blir soffan, Ronny. Du skal navnet mitt, ja. Hva skjer her da? Nei, jeg sitter og prater med folk. Du sitter og prater med folk? Jeg sier det her... kjapt, det at de gjør forskjell på ramadan og 17. mai, det gjør de for å skape splittelse og krangel i folket i stedet for at folket sammen, vi står altså det må jeg si krystallklart vi står sammen med
alle sammen når det gjelder kamp mot koronarestriksjoner og tvungen vaksine. Muslimer, jøder, homofile, transer, små barn, eldre, innvandrere, alt mulig, alle sammen, ingen, og derfor er det, og det vil jeg si, sånn som faktisk at NR holdt på, de har prøvd å lage splittelse der, og det er jo forventet med det saken de skriver om deg og oss og dere der for å lage en sånn muring, og de henvendte seg til de damene i Trondheim her som arrangerer for å prøve liksom å ordne en avstand og noen nazi-greier og litt sånne ting, men daven, det tøffe damer altså. De har litt intelligens Lisbeth og Anne de og flere ja, det, de skjønner dere der og det der er jo egentlig den første og enkleste, liksom ta noe som du kan sette en sånn høyere ekstrem med en nazi-klisterlappe på, og så er det lett å gjøre sånn, men allerede der, så de har allerede bevist dem at de går med på noen splittelse. Mm. Og det gjør ikke vi heller. Det gjør ikke vi heller, nei. Det er krystallklart, vi står sammen, absolutt alle sammen. Vi kan godt diskutere om store mengder med muslimsk innvandring som følge av globalistiske bombetokt mot muslimske land og sånne ting, og at det kan være ting som skaper et mer polarisert og mindre harmonisk samfunn i Norge. Den diskusjonen kan vi ta, men ikke i sammenheng med det der. Nei. Og vi står sammen med dem. Så det skal ikke være noe forskjell. Når det gjelder det der, Veslemøn säger det norska folket må bli flinkare till att samarbeta och inte låta splitta. Nettopp, det är akkurat därför vi må tåla åt det folk som vi och så vi må stå samman med folk vi inte liker. Vi må stå samman med folk vi inte överhuvudet enig med nå som helst annat med. Mm. Och så får vi ta andra diskussioner på andra arena till andra tider när vi får rydda upp här. Ja. Jag tror det kan ryddas upp här så när folk det tror jeg med. På ett annat tidspunkt så tror jag att folk skjer det nye, det vi har sagt og mange andre har sagt lenge. Mm. Vi bare slutter opp og tisla tasla om små ting. Tisla tasla! Tisla tasla, ja. Den der tok jeg, da var du ut, der har jeg tatt. Skal vi kjøre på med opplegget ditt, eller skal vi ganske enkelt ta en eller annen kommentar? Vi kan ta en eller annen kommentar. Det er godt fri, sier nemlig. Kommentarscenen min. Skal dere ut på en Norges turné i år også? Gottfred, han møtte vi utenfor Stavanger, eller i Rogaland, på den Norges turnéen sist. Og, vi skal, og det var hyggelig, og det, vi fikk en skikkelig omvisning på sånne jernaldermuseum. Det var eneste som var utrivelig, det var været. Det var faktisk en av høydpunktene, tykte jeg, på hele resen. Veldig, ja, vi ska dra omkring. Mm. Han fortsätter där och säger att då kan han ställa upp som guide. Han kan guida runt oss, runt sevärdigheter och ta en grillning på Jären. Ja, det gör vi. Vi ser området där så gör vi det. Ja. Vi har planer om att besöka din familj också. Det har inte låtit sig gjort det på grund av coronarestriktioner och sånt ting. Så det är första prioritet. Så likevel så får vi tid til andre ting, og det der blir vi med på godt fred. Ja! Oh ja. Oh ja. Det gjør vi. Kanskje ta guiding av live. Det har vært kult. Det har vært kult, ja. For så kan vi, det er ikke alt som vil, det er kult. Vi lever og dør alle sammen. Og vet du, det verste av alt så tror jeg de tar ifra oss alle rettighetene. Jeg tok og spøka litt, men jeg mener litt også. De, jeg håper ikke de tar fra oss døden. Jeg kan finne på å ta oss fra dem. Man har vaksinepass for å få lov til å dø. Jeg får aldri fri. Nei, du har ikke vaksinert. Så du må bare leve evig du, i det globalist helvete. Da skal vi gjøre så her. Jeg så redan en skämtbild om det, Ronny. Vi skal se om vi kan gjøre sånn at vi kan... Vi tar en låt mens du finner det, Katrine. Ja. Det var en kjempeide. Ja. Hvordan tok jeg det? Ikke den i hvert fall. Vi lar bare chatboksen stå på mens musikken er, det tror jeg. It's lonely in here since you left your things to remind me that you disappeared. Made it clear I should leave you behind me. You know I tried to give you space. Told me I'm still in the way. Even though I tried to let you go,
still too close. It smells like cigarettes and perfume. I still see a silhouette in my room. Everywhere I go now, I lose my mind. Smells like cigarettes and perfume. I still see a silhouette in my room. Going on, been stuck in time, gotta leave this place. Lost in my mind, trying to ease my pain. Gotta step outside, it's hard to go. I can't leave your ghost. It smells like cigarettes and perfume. I still see a silhouette in my room. Everywhere I go now, I lose my mind. Ragnar Kvernvold sier, så sant hva du sier, Ronny. Bannes nå, ja. Det ikke jeg som vil ha bedre les. Faen, det beste som sagt på lenge, at vi må alle, uansett om du det ene eller det andre, stå sammen I den kampen mot globalistene. Yeah! Riktig. Akkurat. Og som jeg sa, de tar fra oss, de kan vi bare ta fra oss døden. Døden. Retten til å dø. Her ser vi en koronadøende. Han, nei, ikke koronadøende. Han døende, men han ikke tatt... Han døende, men han har ikke tatt vaksine, så han har ingen pass. Nei, han ikke pass. Han ikke død. Selv å bli hengt igjen, eller beholdt igjen av Stasi der. Så må vi bare legge til at faktisk.no da, at det her satire. Dere trenger ikke å faktasjekke her om, nei, det har faktisk ikke skjedd at det finnes ikke reguleringer mot å dø og sånne ting. De dumme nok til det. De dumme nok til å gjøre det og få for seg at det her stemte ikke. Men, da skal jeg legge til et varningens ord når vi snakker om at de tar ifrån oss døden og at det her bare satir. Det som kan ske, I min fantasi så det en ting tanken at de som inte har tagit vaccinen och dör blir påkörda med en buss. Det kan fort bli så att de säger nej, får inte ha begravning. Mm. Du får inte bli begravd där och det ligger I rotten och stank I gata istället. Ja. Frode säger att I fjor var det bara Pakistans nationaldag som blev firad I Oslo. De hade procession och allt. Där kör det nog ett försök på att lägga splittelse och sätta folk upp emot varandra från det globalistiska regimen där alltså. Mm. Fæle folk. Færde folk, hva skjer nå? Vi kan se en, vi pratet förut om yttringsfrihet. Den här är från UK. Sputnik som skriver... United det var, Kingdom. Ja, Sputnik, det tufft. Är... Sputnik låter tufft, jag tycker också det. Sputnik. Sputnik. Det ser det bra. Sputnik. Det är en 21-årig präst. En kristen präst som blev arresterad. Han... stod och predikade från Bibeln nu I tisdags och han pratade om äktenskapet att det är för en man och en kvinna och citerade olika diverse bibelverser då blev han arresterad
Man menar på att han hade betett sig förargelsefullt och hade homofobiska tankar. Vi kan slänga på den där videon så får vi faktiskt se det. Jag ska se vad får en stor rika, det ska vi... Checka snart när de river ner dem, men ganska brutala mot en 71-åring. Mm. Jag har inte känning. Jag fucking cunt. Vilket sier det då? For a man preaching about Christianity, how he's ripping it, look how he's ripping it. Ja, akkurat der har det, som jeg sier, la oss si at det der vært en imam da, så tror jeg ikke det har skjedd på samme måte, for jeg tror de har cirka samme syn på homofili og sånn, eller ikke, eller ekteskap på den måten, men der har det igjen da hvordan de globalistiske regimene omkring Europa og Vesten ellers, bevisst driver forskjellsbehandling for å sette folk opp mot hverandre, som for eksempel at de lager egne regjeringen skal lage en egen handlingsplan for hets mot muslimer, men ikke mot andre. De gjør det bevisst for at folk skal reagere, for å sette folk opp imot hverandre hele tiden. Det er jo det de gjør hele tiden. Og da vil jeg passe på å varne dem som vi har mange bekanta som er troende og kristna. Citerar mycket Bibeln. Ni vet om att det finns en lag i Norge också nu som säger att du inte ens i ditt eget hem bland familjemedlemmar får citera såna homofobiska bibelverser. Du blir straffad. I ditt eget hem? Mm. Det hade vi med i en sändning, det är nu ett halvår sedan. Och vi kanske kan finna den lagen igen och sätta in i kommentarsfältet. Så passa er vad ni läser högt ur Bibeln. Mm. Och vi glömde ta med den här i sommar. Det är någon dag sedan det här vi skulle ha tagit det. Men det var, alltså The New York Post, vet jag. The New York Post har... Altså, de driver jo med splittelse, så folk opp imot hverandre, så driver de med skremsel. Så når det er så få folk som dør i Norge og i Vesten og av korona, så må de skremme med døde indere. Ikke sant? Og ikke bare, altså de skremmer, altså det er ikke fakta nok tydeligvis da. Det finnes ikke ekte bilder, ekte ting som skjer, kan ikke gjøre når de tar et bilde fra en gasslekkasje fra, hva det fra i fjor? Ja, 2019 eller 2020 tror jag det var. I hvert fall 20. mai 2020 så var en gasslekkasje där det folk låg dö på gata. Den körde på ABS-CBN News till höger där. Och det samma personerna är på bildet till vänster som visar folk som dör av corona på gata omkring i India. Och så lögnerna lögnmedia, lögnpresse. De gör ingenting annat som sagt och splittar folk, sätter dem upp och skrämmer folk och lyg för att nå det målet. För att då ändå upp med The Great Reset. Så det är ingen middag som är. Och det kan ja det var ingen och det var på dagensvis och det var ingen och det var många alternativa medier som visste fram. Det var delt på sociala medier överallt. De två sakerna satt upp emot varandra, men ingen faktasikker har fått med seg at gigantiske New York Post har drevet med det der, og at de har lagt opp det. Dette er tatt ut av kontakt eller fel bilder eller noe sånt som det der. Det har låt dem glatt gå videre. Og det som står, det kan dere sjekke selv, ikke gått inn og sjekket hvordan den artikeln ser ut på New York Post nå, men dere kan bare google oss og finne ut at den redigert, og der har vi redaktøren, tror jeg, eller om det journalister redaktøren har født på oppdatering om at det har vist seg at det har vært brukt et fel bilde som var en gasslekkasje som på en måte rettet opp det, men det har de rettet opp selv og det har ikke vært en faktor en uavhengig faktasjekker inne i bildet uavhengig vi fikk en kommentar her förut, nu ser inte jag den längre men jag kommer ihåg den
Det jag tror det var Monica som skrev om att hon hade försökt att få tag på eller tillverka såna här anti-icke-vaccinerade stjärnor. Då ska jag faktiskt gå och hämta och visa upp till Monica att jag sitter för tillfället och tillverkar sådana. Jag har tillverkat 2 stycken som jag ska sända på posten. Jag går bara och hämtar dem, Ronny. Tar lite kommentarer om Mensa och faktiskt att det nu är propagandaministeriet, säger Frode. Vivi säger detta covid-tøvet är väl det största övergreppet mot mänskligheten någon gång. Det är flera som har tagit ordet för det och andra artiklar vi har tagit eller skulle ha tagit. Och Nina Sørensen säger och det klarer de gott, fick jag erfare på Facebook, blev formellt hetset av min info om detta. Folk bid på och det är mycket hets och det är helt otroligt att de grejer att lag så mycket hat. Bare for at folk snakker om koronarestriksjoner og vaksine, som jeg sier, verste hatobjektet I Norge som offer for det, hun Kari Jackson. Det så ubeskrivelig hva slags hat hun blir utsatt for. Det er faktisk sjukt. Jeg skal vise Monica her hvordan ser ut. Det sånne. Jeg tar den. Ja, nå har vi green screen her, så gul kan bli litt gjennomsiktig rart, men det sånn, ja. Det följer med säkerhetsnålar så att man kan bara skifta om man vill ha den på genser eller om man vill ha den på jackan eller vad man vill ha. Men så ser de alltså ut att stå icke-vaccinert på. Du kan ju också välja om det ska vara icke-vaccinert eller om det ska stå icke-vaccinert och så under så står det annan rangs borger för exempel. Och en del vill kanske att det ska stå håll avstånd. Det har också blivit vanligt att man vill ha. Är det så att ni vill ha en sån stjärna, vi har ingen fast pris på det. Men ni kan ge ett litet frivilligt bidrag. Vad ni syns att tygstycket och texten är värt. Och porto. Och porto. Så skicka ett på Messenger till oss. Namn, adress och hur många ni vill ha. Gör det. Så tillverkar jag sådana. Hvis dere skriver navn, adresse, og så, hvis dere bruker Vips, så kommer det ikke fram noe som helst tekst. Samme om dere skriver navn, adresse eller noe som helst. Vi aner ikke hvor Vips-penger kommer fra. Nei. Så hvis dere la oss I Vipse en sum, og si at jeg vil ha 2 stjerner, eller 10, eller 100, eller 2, eller 1. Så skriv det, og si, jeg sendt VIPs så mye kroner, klokka da og da. Da har vi klart. Precis. Eller kan, vi kan ta, ja, vi tar det på slutten, så tar vi VIPs-nummeret, og kontonummeret, så tar dere det I den sammenhengen. Hvis dere skriver en tekst inn på kontoen, så går det vel. Men skriv likevel, om det også, dere skriver, legger inn på kontonummeret, så kan dere skrive en tekstmelding til mottaker der. Da ser vi det. Men det kan gå langt mellom når vi går inn på nettbanken og sånn. Mm. Så send et tips på Messenger først, at dere har gjort det. Så er vi klar over det. 15. maj, jeg kommer tilverke några extra till 15. maj när vi I Trondheimstorg och ha med några stycken om det någon som vill köpa på plats, bara så att ni vet. Hej, Sves från Landskrona! Ja, det är Skåning som ser på oss. Då måste du säga det på skånsk, det som husar där då. Jag pratar skånska nu. Men jag sender på konto, inte Vips. Ja, där är förklart att den kom lite försinkad säkert I kommentaren där. Perfekt Monica, då fixar vi en sån icke-vaccinerad till dig. Det blir tufft. Och så får du berätta då vad du får för kommentarer när du utgår med den. För tanken med den här stjärnan är ju nu att väcka folk. För nu ska någonting pågå som konstateras efter andra världskrigets slut aldrig mer skulle ske. Och nu är det I färd med att ske igen. Annenrangsborgere, de får inte beväga sig här för inte gör dit, inte dat. Folk kan hata dem och göra vad de vill. Det var även bestämt under de rättegångarna att man aldrig mer skulle experimentera med mediciner och människokroppar, vilket sker också nu. Akkurat. Och nu är det massa alltså det igen då det är I Norden och Sverige och Norge överallt I hela Europa och så sker det massa ting som följer av globalism och multikultur de får det som vill med det kaoset och den splittelse och det som sker med folk som de vill till det globalisterna så följer dokument så har det nu I Sverige. Det mange sånne saker som kommer I skyggen av alle de koronamassene, ja. Så vi må bare ta sånn som det ja. For det mange som, vi har snakket med folk, og du en dag som lurer på, ja, det virkelig så ille I Sverige, og sånn som det sier, sant, ja? Det jo det, da må han jo nesten tåle å ta sakene. Det somaliske brødet som har vært på
blodig kidnappingsturné I Sverige. Dahir 21 och Kuar Jeg vet ikke om jeg uttaler seg. Korane 22. To brødre fra Somalia kidnappet tilfeldige offre I Sør-Sverige og Stockholm. Ved hjelp av trusler og grov vold presset de offrene til å ta opp lån og tømme bankkontoene sine. Offrene fremstod som helt tilfeldige. Det kan være deg. Altså, det kan være deg. Hvem som helst. Enkelte har blitt utsatt for ren tortur. I et tilfelle fikk offeret klippet av en finger. Hovedmennene bak ugjerninga to brødre som innvandret fra Somalia I 2004 og fikk svensk statsborgerskap I 2012. Så bra for Sverige. Takk for at de valgte Sverige, til jeg bruker å si. 11. august 2020 møtte brødrene og to andre en tilfeldig mann. Det kan være deg, det kan være din sønn, det kan være datteren din, for så, det kan være masse rart. På en pub I Stockholm. Mannen, naiv som han da, alle gode sikkert, inviterte dem hjem etter stengetid, slik at de kunne fortsette festen. Men etter en halvtime endrades, nå kommer det på svensk her, endrades og en av de somalske mannen, og en av de somalske mennene, 22-årige Kuaran, Abid Ahmed Bouile, ble aggressiv og hotfull, og så truende. Kuaran informerte leilighetseieren da, at han var han har botfeld, altså han har fått bot på 35 000 for et rasistisk skjemt, en rasistisk spøk som han har kommet med på puben tidligere på kvelden. Så de har gitt den 35 000 I bot for det. Den andre som ønsker mannen I leiligheten, som ikke kan identifiseres, tok fram en kniv for å forsterke trusselen mot han som bodde I leiligheten da. 13. september kidnappet Kuaran Dahir og en annen innvandrer, en mann I 40-årene, I Helsingborg. Offret fikk en pistol stukket inn I muren. Senere fikk han hodet presset ned I vann til han nesten drukna. Offret ble torturert I timesvis og fikk blant annet en finger klippet av, før han ble etterlatt fastbundet I et skogområde med et pose over hodet. Her har du den tanga han brukt for å klippe av fingeren. En sekatør. Dahir, han 21-åringen Dahir, da han ble dømt til 7 år og 5 måneder fengsel, og Kuaran ble dømt til 80 år og 5 måneder. Siden begge hovedmennene har svensk statsborgerskap, lurt å gjemme det, så kan de ikke utvises fra Sverige altså. Jeg blir så trött på att höra allt från Sverige. Jag blir faktiskt ledsen. Jag blir väldigt ledsen. Och det blir värre. Och det blir det här. När vi ser accelerationen på det så blir det bara värre. Det blir bara och det blir fort värre. Och Norge är kallt. Du sa anslår för så har vi snackat om att Norge kanske ligger en 10 år efter, men du anslår en 4-5 år nu. Knappt. Mindre än 4-5 år. 3-4 år. Så har vi samma här och du kan vara den som blir tillfälligt kidnappad på en måte där. Tyvärr ja. Vi säger inte att norrmän svenska inte är voldelige och inte har gjort kriminella ting, men omfanget och statistiken är något helt helt annorlunda och det är mycket mer brutalt och det är så mycket hat och rasism I rätt och slett. Det är det. Hatar svenska. Mm. Många av dem gör det, inte alla. Många av dem gör det. Jeg følger dokument.no TV, de gode, helt enige. De veldig bra, og det veldig bra at det flere enn oss som holder på med det. Men vi de eneste som sender live. Faktisk, ja. Jeg tror dokument kanskje for lenge som gjort det en eller annen sjelden gangen, men de lager videoer. De har sånne sendinger som de klipper og redigerer og legger ut som live, da, men det ikke live. Men det greit det, de gjør det på sin måte, og vi har vel utrolig med kommentarer. Hvis at vi ligger på cirka 300 kommentarer på en sending, så har de sånn 50-70 inntrykk av noe sånt. Men det veldig bra. Vi ser på dokument vi også. Og vi vil at enda flere skal holde på sånn som her. For det sa vi en kveld. Tenk meg sutt og skidt på noen som gjør noe som oss. Oh, ja. Og kose oss. Erik Ottesen, ja. Se på Drammen. Verre og verre for hver dag som går. Og altså alt det der kommer globalisme, kulturmarxisme, de ødelegger hodene på folk og tror at det der bra, og de får så mye rare ideer, ifølge politisk ukorrekt. Så har nå, det har vi fått med oss, regjeringen har erstattet lensmann, det ordet som vi har kjent I lang tid, det kommer frem I artiklet nå, med den kjønnsnøytrale titelen politistasjonssjef. Ok.
Justis- og beredskapsdepartementet har konkludert om lensmanntittelens erstatter, skrev regjeringen I en pressemelding. Det vakte diskusjon da politidirektoratet I februar offentliggjorde sitt forslag til ny titel som erstatning for den 900 år gamle lensmanntittelen. Det de tradisjoner. Det ord som nordmenn har hørt I 900 år. Mm. Sant? Den 8. mars I fjor slapp kulturminister Abid Raja nyheten. Regjeringen har fulgt opp Stortingets beslutning fra 2019 og besluttet å innføre kjønnsnøytrale yrkestitler I alle statlige virksomheter. Videre endres betegnelsen lensmannsdistrikt og lensmannskontor til politistasjonsdistrikt og politistasjon. Det viktige ting som de tar tak I og finner veldig viktig. Ok, veldig viktig. Hvor politistasjonen? Kanskje kommentar til noen fra Frid der, det vet ikke jeg. Hva hadde du? Din vanlig? Nej, vi hoppar till lite glad saker, tänker jag. Det var så tungt med det där med någon som var på turné där med sekatör, usch. Okej. Okay. Usch. Det här är en glad sak från reset. Ingen temperaturökning I Antarktis på 40 år. Den stabilt, säger man. Och det här tycker jag är så otroligt härligt att höra. Jag har ju faktiskt själv varit en sån här som värnar för isbjörnar ända tills jag faktacheckade de artiklar som jag tyckte såg så sorgligt ut. Det var... de tror ju tillägg det att såna som inte tror på den klimadramatiken och klimanarrativet att vi hatar naturen och hatar djur och vill har lust att kogen ska koka stycker att vi ondskapsfulla nazister igen. Det man visar upp en isbjörn då I alla möjliga stora tidningar visade sig faktiskt att det var en sjuk isbjörn som inte led av svält eller klimakris eller någonting alls. Då förstod jag att det var någonting som inte var bra. Men vi återgår till vad reset skriver. Men du ser ju på TV2-nyheterna då? Nej, det gör jag inte. Jo, det gör jag. Hur har den kunnat hoppa dit? Ska jag ta det? Gör det. Eller ska du ta det som gula tag? Läste du dit? Nej. Det är för långt. Det är för långt. För lite. Vid slutet av følger reset da. Siden slutten av 60-tallet har forskere fra Bergen målt både temperatur, havstrømninger og saltinnhold I havet og under isen på Sørpolen. Siden alle har snakket om klimaendringer, jeg må flytte den helt til meg selv, for den ble så langt unna. Det har vært så masse skjermer, og Annelie sine langt bort. Der. Siden alle har snakket om klimaendringer, siden alle har snakket om klimaendringer de overrasket over egne resultat det nemlig ingen økning I temperaturen det kan jeg mene TV 2 mil og det sier altså oceanograf og seniorforsker ved NORCE Svein Østerhus sier at klimamodellene viser at det kommer til å skje noe I de områdene vi måler, men så langt har vi altså ikke sett noen endring av betydning. Denne isbremmen vi studerer ikke blitt tynnere, snarere tvert imot sin. Det rett I at det enkelte områder issmelting. I nord smelter sjøisen. Det gjør den på Grønland og del av Antarktis også. Men det som virkelig betyr noe når det gjelder økning I havnivået, Ja, der skjer det heldigvis veldig lite, påpeker forskeren. Og kjenner vi globalisten rett, så dukker det snart opp en ny forskningsrapport som de bestiller fra noen forskere som vil kanskje ha en bedre karriere enn hva forskerne kan vente seg nå, ja. Som sier at jo, det har jo faktisk smeltet. Og så finner jeg en liten plass I et område og viser frem noen bilder der rasende sånn isfjell og greier. Så den venter vi på, så skal vi vise den frem når det kommer. Birkeland säger klimat är styrt av solen och ingenting annat och Jan-Erik Winnå säger sola som de dimmer exakt Jan-Erik du är inne på väldigt intressant vad sist du sa? Sola som de dimmer
Och det är sant. Det man börjar snacka om nu att man ska... Bill Gates då? Ja, man ska ha en konstgjord sol nu och man har redan faktiskt skapat en konstgjord sol. Det är en har den skapat eller en... Och nu har vi alltså på faktiskt.annars att se på hela tiden. Har en skapat eller den, är det under forskning? Den är skapad. Man har gjort en sån konstgjord sol som ska vara uppe nattetid. Mm. Det är en nederländsk konstnär faktiskt som har skapat den. Läser du någonting? Ja, jag ser på kommentarer. Ja, men så har han Bill Gates så stötte och så finansierar EMA finansierar ett projekt som ska dimma solen. Alltså det där är ju konspirationsteorier till hans mor och så sprayar han och har upp i långt upp i där för att skruva ner effekten och kanske att det har varit stängt ut solen. Så det jag ser, han tar för oss kanske döden men solen kommer han kanske att ta för oss också. Precis. Vem vet? Och, ja, det har vi tagit till dig. Jag vill bara säga till Jan-Erik, jag har inte glömt att vi ska snacka om de intressanta fynd du har. Vi ska ta en prat någon dag här nu. Kan du? Det förklarar jag sen. Jag vet ingenting. Men vi har ju en, jag tänkte vi skulle fortsätta på lite glada ting. Ska vi visa hur Nacksta gjorde faktiskt? I min värld så gjorde han bort sig rejält. Förra veckan i NRK-debatt med Fredrik Solvang. Jag tror han var lite så här väldigt säker på sin sak, men i debatten så kom det faktiskt fram att Charter Svein hade helt rätt när han sa att de här laboratorierna kör ända upp till 45 cyklyser. Det vet jag att de gör. Jag har till exempel checkat med FOI och fått ett sms-svar därifrån. Jajamän, ibland kör vi upp till, eller för det mesta kör vi upp till 45 cyklyser. Jag tänkte Ronny skulle... Jag husker inte Lanen, var han här en plats? Den är i länkarna lite längre ner, ja. Okay. Den är ganska komisk, är den. Ja, och bara fortsätta lite till då, ska vi se. Ja, därför att Charter Svein påpekar en sak och då säger ju Nacksta nej, det är icke sån. Och ljuger rätt upp och ner i den sändningen. Och sen kommer det en överläkare från laboratoriet och korrigerar. Och då förstår man ju faktiskt att Nacksta har inte en aning. Så jag har hört från Rikshospitalet att där brukar de standard 45 cyklus. Nej, det tror jag inte stämmer. Nu stämmer. Nu har vi en funktion 3 cyklus som vi har som kan svara på det, men det brukar sig alltså det vi gör ju ett gitt antal cykler oavsett. Och hos oss är det för alla PCR:erna, det är 45. Ja, som han sa. Det är 45. Som han sa. Som han sa. Där tycker jag Solvangarna kunde klämma åt han lite. Klämma åt honom. Ja, men han, sagt att du, vad var det du sa nyss? Men han var lite diskret där och sa, som han sa. Som, och så han Sven Östvik. Jag tror han gärna vill hellre kalla sig det. Men jag är en chartersven. Han, det är lite märkligt att de tar fram akkurat han. För nu har vi många efterlyst. Han också har gjort det efterlyst. Och de experterna, de som verkligen har peling på det. Som är uenig i det myndigheten menar. De får inte komma fram. Nej. De får inte komma fram i helt tatt. Och som en sa, de säger att jag är inte expert. Nej, jag är inte det. Jag kan läsa. Exakt. Och men när det ändeligen då för en sjelden gång eller nästan aldrig sker att de tar fram en som är kritisk till det, så är det en som en realitystjärna som var känd på att gå på fylla ned i syden. Så de tar fram för att visa, och så han har inte mer peling än mig för att säga sån, och så är det inte någon så superexpert på det där i hela tatt, men vill liksom visa det ting. Och istället för att de kunde ha plockat ut många av de jävligt bra appellantan som var till stede när han var där, som kan tingen skickligt, och de experterna blir hållt utanför, så jag tror, och så Sven Östviken, otroligt hygglig fyr, och det är väldigt bra att han är med och drar uppmärksamhet mot saken med sin kändisstatus. Men jag tror media ser på honom som den perfekta kloven som ska komma och representera saken istället för experter. Mm. När det är sagt så syns han klart sig väldigt bra på den det gjorde han. Han hade väldigt bra svar.
väldigt bra svar. Och han har helt rätt i det. Han kan ju läsa. Och jag tror att de flesta norrmän kan läsa. Och det är som jag betonade i podden idag. För han undrar, vad är bästa sättet att skaffa sig information om de här sakerna? För mainstream media säger så mycket. Och så är det många som säger att det här är konspirationsteorier. Då sa jag det. Do your own homework. Läs på. Gå in. Många saker står faktiskt på de här som Pfizers egna sidor. Vi fann ju det här på EUs egen sida om att EU har bestämt att det ska bli vaccinepass redan 2018. Roadmap till det finns på EUs egen sida. Det är ingen konspirationsteori. Pfizers allt skit och dritt finns att läsa på deras egna sidor. John Hopkins egna sidor går att finna väldigt mycket information på, så det, man behöver bara kunna läsa. Ja, och när jag sagt att det är kun experter, helt utan folk innanför ett område som ska få lov att ha mening om ting, och så vi ska följa den logiken, så ska inte Bernt Høie si någonting om. Och så han är bara en piccolo, han har inte utdannelse på något som helst. Han är ju. Och vi satt la sig sådan som mig då, som jag har, alltså du har ju satt dig väldigt in, ja, du kan ju kallas expert, det vill jag påstå, som står på, men jag är ju under det nivå. Men jag kan ju si att vis fram en rapport eller en artikel och si här, för exempel Klaus Schwab har sagt det här. Jag tränger inte vara statsviter för att se det. Nej, sant. Som Sven Östvik säger, jag kan ju läsa. Fred Kristiansen säger en bra ting. Sven Östvik representerar folket. Ja, det är det vi gör, känns det. I förhållande till media. Ja. Norsk och så minns jag media, TV2, NRK, alla de andra, de representerar eliten, de representerar globalisterna och agendan. Vi representerar folket. Tör jag påstå för att skryta av oss själv. Jag vill bara nämna då, eftersom jag var inne på att man kan läsa på, det har varit väldigt, väldigt mycket skriverier om vaccinen, att den utsöndrar någonting konstigt som kan påverka gravida. Då vill jag också säga, ni som undrar över det här, gå in på Pfizers egen link. Jag kan lägga in linken i kommentarsfältet efteråt, men jag har faktiskt skrivit ut hela den och det står faktiskt, jag säger så här, vi går inte ut med och säger att det sker någonting konstigt med gravida, men jag vill bara läsa ordagrant vad som står och sen får folk faktiskt dra sina egna slutsatser. Det är på sidan 67, så under en stycke som heter Exposure During Pregnancy, punkt 8351. Och om jag översätter det här ordagrant nu till norska, så står det så här. Pfizer skriver så här. Exponering under graviditet EDP uppstår om en kvinnlig deltagare blir funnet att vara gravid medan hon mottog eller att studien blev avslutad. En manlig deltagare som mottar eller har avslutat studieinterventionen avslöjar en kvinnlig partner för eller runt undfångelsetidpunktet. Och så räknas det upp några citat och så sägs det en kvinnlig familjemedlem eller hälsopersonal rapporterar att hon är gravid efter att ha blivit utsatt för studieinterventionen vid inandning eller hudkontakt. Och så gäller samma sak men det gäller bröstmjölk och amning. Men det står alltså att det sker en exponering under graviditet. Och vi vet inte om Pfizer har skrivit de här tingen för att gardera sig för att det kan ske några eventuella ting. Det vet inte vi. Jag är inte virolog och professor, men jag kan läsa att det står att Pfizer garderar sig för att det kan ske någonting via hudkontakt och inandning. Men vad som sker, det har vi ingen svar på. Men det är också så, är ni nyfikna på de här och inte vet varken ut eller in, gå in på Pfizers egen sida och läs, för det kan alla. Thank you.
days passes by, and most long for a place that they never find. I'm afraid I wake up when I die, and it is too late to climb any mountain. Time is up the answers, the blood running through our core. It's best to not feel sorry when it's over. I will be the greatest that you've ever seen before. When I'll say, I'll say, eternal. En tuff tredimensionell lampa som passar just ditt hem. På Custom Design Shop har vi flera olika motiv som är designade just för din smak och din stil. Vi har din favoritbil, vi har motorcyklar, vikingamotiv, Star Wars med mera. Eller kanske vill du ha ett unikt motiv som ingen annan har eller ger bort den i present. Om du skickar oss en bild skapar vi just en sådan lampa till dig. Alla lampor har 7 olika färginställningar. Gå in på Custom Design Shop och beställ din lampa nu. Det är sånn det är vår tid på Facebook kan stoppe når som helst. Vi har tidligere reklamert på gab.com. De har egne serverer, egen YouTube-løsning og veldig selvstendig lite sårbar for globalistisk inngrepen og nedleggingen. De har meldt at de skal komme med strømmetjeneste på samme måte som her på Facebook og YouTube for så vidt. Mm-hmm. Men det vil ta noen måneder, tror jeg. Så vi skal se, men vi vil gjerne ha enda flere ben å stå på. Så vi har laget en kanal på, det gjorde jeg i går, på en strømmetjeneste som heter for Odyssey. Odyssey tar den her, ja. Den ser sånn ut siden vår her. Jeg la nettopp en link i kommentarfeltet. Uansett, gå på odyssey.com, skap en profil, en heter kanal eller hva det heter der,
og finne alternativ media og følge oss der. Der det strømming allerede som tjeneste. Jeg har ikke funnet hvordan enda. Det skal vi finne ut av. Så der, frem til vi venter på Gab, så har vi det som en reserveløsning, og vi ser hver en følger, jeg lurer på hvem det. Si fra kommentarfeltet, hvem du, vår kjære følger, en følger. Så ta så følg oss der, og ligg klar der til det skjer nå, som sagt. Ja. Hvis vi plutselig blir over natta og kastet ut fra Facebook, så kan vi ikke strømme på Gab, for de har ikke strømmetjeneste. Det ikke en vits å begynne å bygge opp noe mye på YouTube, for der vil vi bli kastet ut, for de globaliser dem også. Men her, og du ser, det skal visst nok være en veldig, veldig desentralisert system, der det masse brukere som henger sammen på en måte, som ikke peiling på, men de som har peiling på, sier at det i hvert fall altså det ikke fullt like sikkert som ikke sikkert som Gab, men det langt bedre da, og så videre. Jeg skal finne ut mer hvem som ligger bak eierskap og litt sånne forskjellige ting. Det noe som sier at Odyssey når Google sammenhengende. I 2015 så startet Google en eller annen et opplegg, noe som heter Odyssey, men det ble avsluttet, så hvis dere hva hette denne strømmegreien som Odyssey er tilsluttet? Husk ikke jeg farten, noen sånne bokstaver bare. De har kjøpt domene og greiene og navnet, så har det gått litt sånn motsatt ved det til flere her da. Så bare gjør det. Odyssey.com Lag en konto og finn oss, følg oss. Så ser vi på kommentarfeltet vår i scenen om det er noe kult her. Ja, jeg satt og tittet på kommentarene. Og, kanskje, jeg skal sjekke om den der idiotgreien begynner på ditt igjen. Idiotgreie? Nei, det var bare jeg som tok bil. Sist på forrige strømmeprogrammet, så når jeg skiftet scenen, så kom tilbake plutselig reklamen. Så ble det bare kaos. Det gjør det ikke, men uansett da, hvis dere har lyst til å støtte alternativ media på VIPS-nummer 55 43 81, så det kult. Eller på kontonummer 1440 46 42 384. Hvordan skal folk gjøre det hvis de skal ha sånne stjerner da, eller? Då kan de också vipsa eller sätta in pengar på kontot. Men framför allt skicka ett personligt meddelande på Messenger till oss. Enten till oss som personer eller på allt annat till medias i Facebook-sida där det är Messenger. Så att vi vet namn, adress och hur många stjärnor ni vill ha. Ja, beskriv namn, adress, hur många stjärnor och hur mycket pengar som har satt in. Och gärna tidspunkter. Ja. Så spår vi. Lätt upp allt sammen som... vil ha foretaket det selvsagt, og vi vil være på Trondheim Torg den 15. mai. I tillegg får vi besøk av Frode Kristiansen og Borgny og Håbrekke den helgen, og det gleder vi oss virkelig. Det superhelig blir det. Veldig godt. De skal bli med ned på det arrangementet også. Da får ikke møte dem som dukker opp der, får møte Frode Kristiansen og Borgny også. Og oss. Og vi vil bruke mer tid på å snakke med folk. Frøya får ni treffe. Frøya. Så det blir utrolig kult. Så... Da ses vi neste gang. Neste gang blir fredag. På fredag. Vi skal på noe annet. Vi skal ha en... han skriver det i kommentarfeltet. Bjørn Inge Johansen. Hva skrev han der? Han skrev om at det er sånn alliansens møte. Jeg får ikke fram den nemligen her så langt bak. Han skrev det. Da er noe opplegg på loven der med folk i alliansen i Trøndelag. Og det løser seg. Det er... bedt om råd i forhold til korona og distriksjoner og masse rart så den har en Bjørn Inge total kontroll på lørdagen på fredagen har vi sendingen så neste gang vi ses blir på fredagen jeg vil gjerne ta en ting til Nina Sørensen kommenterer lurer bare på om folk har fått med seg om flagging i dag flagget, oi i dag det flagget er 200 år i dag Det har vi burde egentlig hatt en egen sending på. Det blir det kanskje, ja nå skjemmer seg, det blir det kanskje ikke, det blir, kan ikke regne med at det blir slått stort opp i mainstream media. Og så det var en skam. Det borde du ha vet at du er nordmann. ja, ber om unnskyldning til alle i Norge. Hele, alle nordmenn. Det har vi skulle hatt en egen sak om. Men uansett, Gratulerer Norge med det 200 år gamle, vakre, fantastiske flagget. La det leve evig. Tusen takk for påminnelsen, Nina. Tusen takk, Nina. Og da sier vi sånn ganske enkelt at vi ser, skal vi se, vi har den vipsgreien her frem som vi ser til oss, ja.
Vi ses igjen da på fredagen klokka 19. Det gjør vi. Ha en riktig god kveld.